Ja vel, Arne, da første serierunde spilt. Hva synes du om kampen mot Klepp? Jeg synes vi gjorde en god figur. Jeg ser mye igjen av det vi har trent på. Mangler jo fremdeles litt, men jeg synes det var trist at vi ikke klarte i hvert fall ett poeng. Vi hadde muligheten å... Ja, jeg tror vi vant sjansestatistikken, men det hjelper jo ikke. Ballen skal i mål. Ja, og på lørdag er det klart for første hjemmekamp. Hva sier magefølelsen din om den kampen da? Magefølelsen sier at her blir et oppgjør, det blir utrolig målfattigt. Så jeg tror det blir 0-0. Lillestrøm er nok et bedre lag, men jeg håper de får kjørt seg skikkelig på Åråsen i kveld, onsdag. Og at de er noe redusert, sånn at vi klarer å dra hjem et minst ett poeng. Ja, det blir spennende å se. Da er det bare å møte opp på Skeie på lørdag klokka 3. Kom og se!